Velkommen til foredrag om PAG-test. Navnet mitt er Per Gillund. Jeg er veterinær i Geno. PAG er en test for tidlig drektighetsdiagnose. Dette er en enkel test på mjølk som kan tas allerede på dag 28 etter inseminasjon. Testen identifiserer et protein som kalles Pregnancy Associated Glycoprotein, forkortes PAG. Og dette hormonet skilles ut fra embryos fosterhinner og kan påvises i mjølk. Med embryo menes den befruktede eggcellen. Testen har en sikkerhet på 97-98%. Mjølkeprøvene skal tas ut i vanlige speneprøveglass og sendes med tankbilen. Prøver med utfylt rekvisisjon legges i adressert forpakning og legges ved mjølketanken. Tine sørger for at prøven raskt og enkelt sendes videre til mastittlaboratoriet i Molde, hvor analysen utføres. Alt etter antall prøver som ønskes undersøkt per innsending, kan du velge å bruke pakning for enkeltspeneprøver, 4 glass, eller besetningsspeneprøvepakning med 40 glass. Husk å merke av for PAG på emballasjen, slik det er vist på sliden. Pakninger for speneprøver bestilles på Tine sin hjemmeside eller via mobilassistenten. Rekvisisjonsskjema for PAG-undersøkelse lastes også ned fra medlem Tine.no. Dersom du bruker flere pakninger, må det vedlegges utfylt rekvisisjonsskjema for hver enkelt pakning. Hvor finner du så analyseresultatet? Jo, analyseresultatet det rapporteres direkte fra laboratoriet til husdyrkontrollen. Du finner svar på enkeltkyr i fjøsloggen på medlem Tine.no senest 8-10 dager etter at prøven er sendt med tankbilen. For å være sikker på at svaret kommer før 6 uker, må prøven sendes senest 32 dager etter inseminasjon. Dette er avgjørende for at testresultatet skal foreligge før dag 42, for å kunne gi tomme kyr en ny sjanse. Pris på enkeltprøve er 80 kroner pluss moms og faktureres direkte fra Tine. Analyseresultatet foreligger. Hva så? Dersom svaret på PAG-testen er negativt, kan du med sikkerhet si at kua ikke er drektig. Dyr med negativ PAG-test bør følges opp med brunstkontroll, eventuelt undersøkes av veterinær. Ved positivt svar på tidlig testing, det vil si i perioden 28-42 dager etter inseminasjon, bør en imidlertid følge kua godt opp. Testen er 98% sikker, men det er en risiko for at embryo kan dø i tidlig fase. Derfor er det en god regel å observere dyr med positiv PAG-test nøye fram til dag 42. Med mistanke om ny brunst etter positivt svar, må slike dyr derfor testes på ny med ny prøve eller undersøkes av veterinær. Ved tidlig testing er det en god regel å teste alle dyr med positivt resultat på nytt etter noen uker. Noen PAG-tester kan gi usikkert resultat. I slike tilfeller bør produsenten sende ny prøve eller få veterinær eller tekniker til å drektighetskontrollere kua. Tidlig drektighetsdiagnostikk er lønnsomt. Tidlig drektighetskontroll kan gjøres ved hjelp av PAG-test, ved tradisjonell rektalisering eller med ultralyd. Ved systematisk drektighetskontroll så tidlig som mulig etter inseminasjon vil tomme dyr kunne fanges opp. Ved tidlig drektighetskontroll vil tomme dyr kunne insemineres 6 uker etter første inseminasjon og kalve inn rimelig tid. Dersom slike dyr ikke blir fanget opp ved en tidlig drektighetskontroll, risikerer en at kalvingsintervallet forlenges betydelig. I verste fall kan slike dyr bli utrangert. Lange kalvingsintervaller og utsalting pga. nedsatt fruktbarhet er dårlig økonomi. Det er opp til den enkelte om en tester med PAG eller bruker veterinær eller inseminør til drektighetsundersøkelse, men uansett er tidlig drektighetsdiagnostikk en god investering. Du kan lese mer om PAG-testen på Geno og Tine sine hjemmesider. Lykke til!